Og en spurning som jeg får ofte, som jeg finner her fra en unge jenta, som ikke er DULNEVNT, det er hvordan kan jeg vitne for øren. Jeg fikk også en spurning nå om hva halda vi gjeld, som jeg helt var vi kommande og gav høstkanteles og tøyene. Hei, velkommen til VAKURLEIKI til Dina Norberg, så sitter jeg bare her, og du er i kanalen VAKURLEIKI, og her tar vi om VAKURLEIKene i Bibelen, i evangelion, og også hvordan vi som kristne kunne bære oss ned av en VAKURLEIKan hatt. Så nu er vi ordentlig kommet i jolamannen, og jeg halte kongressen fremme vi at jeg kan denne kapitlen, og i Filipbr til nemlig 4 kapitler, men vi tenker å gå at vi er kævende i versene, og bare for 20 i tøymen, og for meg det var en så lærerik, prosess. Og i det så var det ikke kapittel 2, og vers 19 til 24. Og det stender er, I har det vågen i Herren og Jesse, at du kjøtt får sendt Timoteus til tikkere, for at jeg også kan få godt med, så tar jeg for jeg videre hvordan tikkene vet vi. Så jeg har jo en samsintan, som er sånn og hjerte vil ha omsøkene fyre, hvordan tikkene vet vi. Alle kjøtter sitt egne, ikke det som Kristus gjør til. Men rønda tjusskap hans kjenna tid, til Timoteus, og en så baden til han i feriesynen, hever han tant mer i evangelien. Han vil nye ta av få sendt, vita samme som for jeg sutja, hvordan vi mer verur. Og jeg har til alle det her noen at de øysen sjølver skal komme kjøtt. Så det har sendt flere vers at jeg ganger det med vi fører ikke stega så langt av i hvert vers som vi har gjort i undanfallende personer. Og første spørninger som jeg alltid spyr dere var det noen vers eller var det noen ord som står ut for dere og i hessen teksten. Så først så får jeg ta seg sendt om vers 19 til 21. Og i undanfallende personer så har jeg ta seg sendt om hvordan vi som kristin og jeg vil ha fyridømi for kristers skuld, for at vi er et endkinn eller lys av Kristus. Og det gjør vi at ha samme sinnele som Jesus Kristus. Og her til så er Paulus nødt 2 fyridømmer, og på en kærlighet som offrer seg selv. Fyridømi er Herren Jesus, som er den beste fyridømi i akkurat som er kristin. At være kristin ligger i årene, at være Kristus er ett fylgjere. Og søytene dømi er han sjølvor. Og just dette snakker vi om søgnast. Begge Jesus og Paulus var villige at tjene øren, og at djeva lus ut i tjeneste. Og sånn gjør det Paulus til at han er i Kristus som fyrdømme. Men nå så kommer Paulus ved en fyrdømme som er Timoteus. Og i versen 18 får han også nevne et annet fyrdømme som er Epafroditus. Først så tar Paulus om Timoteus, og han vågner å kunne få sendt han til Filippi. Til Paulus ikke fratta hvordan de tryggvande i Filippi heva da, tog ikke han senda Timoteus her. Og Paulus sier at ingen av hans samverska måneder kunne samarbeides ved Timoteus, til han var åkjølsøkken og henne store omsorger for tømmen i Filippi. Og tar ingen annet som Paulus sier samme alida er senda til torra. Og jeg kan si at dette er et ekkelig størst eller fralikt ommalig av få. Der vi tok seg og høre om til at Timoteus var unger. Og lika som hine som Paulus lyser til var innebyrd eller fordra av sin noen ekne og ahoamalon. Til det så større omsorgen for hesen livnån. Og det heter ikke tydelig det som Jesus gjør det til. Og heter ikke bare en anvending til okkon i det. Vi tar alle hentleger, vi tar fjellmidler og sånn jeg som kan takke okkar tog. Og jeg tror vi at unga det blir større avbjørning at tjene Gudi enn just nå. Og et versenger i Lukas 8:14, det som fatt mellom tårner er teg og hava hårst, og for så sted av være køvd av storan og rujtedømme, og lyst om luftsins, og bære ikke bonan og avvøkst. Han tog seg sammen for å soa. Og spørningen til dere er men hva er vi? Er vi de som vil tjene Jesus, eller er vi de som vil ha køvd av storan for hessen løvnån, og tog ikke kunne bære bonan og avvøkst, eller bære rattan, eller vaksnan og avvøkst som kristin. Og jeg tror at det er kanskje alltid en prosess som kristne heter, at jeg har nok til å selv vil tjene Jesus, og at det er sånn jeg som får vi akkurat tog, sånn jeg som kan takke opp akkurat tog. Men jeg tror at det ligger av åkken å velge å tjene Jesus. Så får jeg ta oss om vers 22-40. Timoteus, han var andalig sånn Paulus kan vi si. Og dette visste han i sånn troskapet. Paulus var lukket som en andalig ferie for han, alltid han opp. Lukket som en sånn til henne feriesynen, så tante Timoteus Paulus, og i kunngjøringen av evangelien. Og tog vågna jeg Paulus øsne kunne få sendt Timoteus til Filippi, da han visste hvordan for å være vi malen og rattarmalen. Og Paulus han bor jo etter en rattarmalen for å vite hva dommer han ser for å være. Og dette er det som Bibelen ganske er møyne
att Paulus menar vi han säger vi tar samma som för söka hur så vi mer verður. Och Paulus vånar själv det att dömer verður till vildar och att han vill frikänter. Han sitter dömd till att han är på sina trick. Så självt om man vet att han kan komma missa sitt liv, som vi nämnde i underförra parste, så vånar han oss när vi är frikänter. Så att han kan vidja till i Filipbr samkommen här och innanför ett rätt. När vi läser Bibeln om Timoteus så lägger vi mest till att han var ekvile unger. Och jag också ganska att flera tycker som hittar vi och är ung. Så jag spyr, ja men, Hvussu var Timoteus var fyridømi? Han var ju ekvile unger. Och Hvussu kan jag så vara fyridømi? Det ständer i 4 Timoteus 4:12 som är ett brev som Paulus skriver till Timoteus. Lät ångan vanvera till för att det var unger när verdheimen som tryggva fyridømi i tala och i ätbord i kärlöga trygg och röjnlöga. Og en spurning som jeg får ofte som jeg finner her fra en unge jenta, som ikke var DULNEVNT, det er hvordan kan jeg vittne for øren. Og jeg husker nemlig hette at vi som er kristin, som er ung, så vi kommer være til som tryggva et fyridømi, det er onnur som er kristin, som er yngre vid, vi kommer være til fyridømi, og vi kommer være til som ikke er kristin, en vitnisburður, og i tala, og i tog som vi sier, og i hvordan vi ber oss et, og i hvordan vi elsker, vi trygg, av visa troskap og trygg, altså, og jeg synes jeg vil trygg var god, og i røgnløyga. Og røgnløyga er et ekkert brøyt evne, altså røgnløyga mest i grunden bare til at vi halda okkur fra synd, som vi leser i Rombrand og 12. At Guds vilje er til at vi halda okkur fra synd. Og vi kunne visa røgnløyga, og vi tog at vi velja ikke færre i byen og ballast, og i støyken fellesskapet. Vi kunne velja at visa røgnløyga, og i Guds vi ber okkur et malbor, vi kunne visa røgnlaga og jeg vet ikke gå i andre mennesker, vi kunne visa røgnlaga og ødeltøy vi tjonabande og sex og ødeltøy, og det har vi gjort snakka parser om at det er kyn, så røgnlaga er vera røgn og okkar ætbore, og det er just sånne ting vi kunne visa og vera en vitnisburður og en fyridømi for onnur, og det er ikke alltid at det er nøyt å si nekka, men vi først er det sånn nøyt å vittna, og at snakka vi onnur tryggvande, men det tycker vi at det som är långst i för öron tryggvande är ätbordet. Hur man kan se så ommätalenig. Och jag har ofta snackat vi onnur som är tryggvande och tema snacka eller sagt att det är rätt tingsna. Men ätbordet är snacka annat och till så skuffande och talde det är bättre att säga minne och vara sannur i sin ätbordet. Att man lever som Bibeln säger. Så jag också med det att Paulus var fyridømi i sin ätbord, att det var en så ekvile sterske vittnesburður och att han är drivet att jag visar det fyridømi. Så jag vet inte om att det svär spurningen någon, men vad han kan ta till. Hvordan kan det være fyridømi i tala og i ätbord og i kærløg og trygg og røgnløg? Skriv det kunne være konkret ting nye. Jeg kan være fyridømi via si hettar og ikke hattar. Jeg kan være fyridømi via gjør hattar og ikke hattar, så at jeg vet også konkret hvordan de kunne være fyridømi. Så at de vita i morgen, dette kan jeg gjøre. Og det er også godt å spørre Gudi, ja, men hvordan kan det være fyridømi i tala og i ætbord, i kærløg og trygg og i røgnløg? Og at hoksan løtt om det, at Gud skal nok gjøre at de kan svære og vise at de kan på mater, her de kan være fyridømi. Tusen for de lusta vi i det, og vi norska snjølån, og jeg glemmer sånne klioler, og det er alltid en så døylig tog, og hvis det er spurningar, hva vi må spurningar, så er det alltid hjertelig velkommen at sende det inn. Jeg fikk også en spurning nå om hva halda vi gjeld, som jeg helt verda. Vi kom aldri og gav høstkanteles og tøyna. Vi har faktisk gjort en video om det som er for at kører min TV-en her, og et link ned under TV-en her. Og til jeg svære på henne spurning hva halda vi gjeld. Tusen for de som sender spurningar inn til så stort litt at høyre hva tid gang og hukse om. Hjertelig velkommen å sende at høyre inn, og jeg har alltid bare så døylt å få spurningar fra tikkene. Takk for de som hittar vi, og tusen takk for at de sitter at de kan tog edelt det. Takk for de som damer og døylige sveitene, tenker at jeg kan rekke ut til flere folk, og hvis ikke gjør det, så hei det vel døylt om de kan gjøre det. Så, ja. Takk for at du vi, og så ikke at neste torsdag. Og det var første video i desember, så får jeg ha noe litt ferie, og så kommer det ut i januar, og det var en video som jeg tidser opp fra man undan, til at i januar så får jeg ny til operasjon for å bli rett kjølgebøyne. Så tar vi ikke for å gjøre noen video, så det er som du kan ikke ta til noen video som jeg gjør ståren. Takk for at du tok det videre, så ikke at neste torsdag. Bye!